Farmann TV, Hans-Jørgen Lysglimt, investeringsskolen. Topper og bunner når det gjelder da investeringer i aksjer og andre ting, så er det viktig også å ha klart for seg at man treffer aldri toppen, og du treffer aldri bunnen. Sånn at dette er bunnen og toppen er helt sånn fiktive størrelser som ikke spiller så stor rolle. Så det å sitte og regne på hvor mye man har tjent fra bunnen og tapt fra toppen og så videre, det er egentlig ganske meningsløse regneoppgaver. Fordi du hadde aldri hatt sjans til å også treffe den allikevel, hvis ikke det bare på ren flaks. Og spesielt så er det også sånn at markedet som helhet vil aldri kunne nå toppen eller bunnen. Fordi det er, toppen og bunnen er på en måte bare et punkt der markedet piker og markedet bunner ut, men hvor det som regel ikke er så enorm omsetning, og bare en bitte liten brøkdel av det totale markedet blir omsatt på disse pikene. Og hadde det blitt omsatt mer, så hadde sannsynligvis piken sett annerledes ut. Sånn at ikke tenk så mye på toppen og bunnen. Tenk heller på trender, langsiktige trender. Tenk heller på hva det er for forutsetninger du legger for å gjøre en investering. Hva mener du noe om etterspørselen etter noe, eller prisbildet på noe, eller kommer det til å bli mer etterspørsel fra Kina eller fra India, eller mindre, eller blir det reguleringer som gjør at for eksempel når det gjelder grønn teknologi, at det kommer og så videre. Og så sette opp da helt spesifikke kriterier for hvorfor du da liker en investering eller ikke. Og forsøke å da også gå inn på det du opplever som lave priser, og komme ut på relativt høye priser. Sånn at slike glidende gjennomsnittskurver er ikke så dumme å bruke der, for der ser du mer da over tid hvordan prisen på en tilgang eller en aksje svinger over tid, hvor da man får bort denne effekten av toppen og bunnen, som blir egentlig helt irrelevant, og som på mange måter ikke er reelt.